Hei, ja. Velkommen til det store ballongprosjektet. Vi har akkurat sovet lenge og er nesten helt søvnløs natt og våknet opp klokka 2 på kvelden. Ja, jeg er helt trøtt nå, men kanskje en liten energibus kan vekke meg? Ja, hei. Hei, hei. God dag. Ok, her har vi fått hei. Og snart skal vi teste bestalt. Ja, liker du prosjekten, ja. Nå er vi ute. Her har vi ballongen gjennom døra da. Alexander og... Anders, ja visst. Og så nå skal vi få ballongen ut av døra. Og over der med heliumflaska. Og da må vi følge den opp resten. Vi bør være helt forsiktig. Jeg kan ut. Ja. Nei. Hva skal vi si? Det går greit. Ok, her er vi på plass. Vi har fulgt opp ballongen. Og vi har en klar signal. Det er flott. Og så her ser du fallskjermen som er lagt ut på bakken. Hei. Og så radioreflekter. Og så fartøyen. Og det lyser. Det er greit. Ja, dette er en stor dag i dag. It's pulling me up. It's too much. Godt. Åh, det. Vent. Jeg må bare sjekke. Ja. Ok, 10. Ok, 9. I should let go of this. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Yeah! Woohoo! Oh my god! Yeehaw! What? I don't know. I thought he'd be taking the video. Jeg filmer! The PC checked him out. Vi klarte Alexander! Woohoo! Yeah. Ingen problemer. Kanskje litt underveis da, men... Dette går så bra! Ha det! Og vent på det store fallet!